satisfy this heart. Damn, Missy Mari. Let me fly away. It's awesome. Welcome to the new video. Nå er jeg i California, som har vært i før videoen også. Nå så er vi litt på landet, og så skal jeg finne på noe kult å gjøre, så vi ses senere. Da er det av båten, og til Applefjøs. Vi er i julebutikk. Da var vi på dette her det gøyeste jeg prøvd. Fy søren. Translation. This is the funnest thing I've done in a long time. Da er jeg tilbake i mitt fine gamle rom i Norge, fra San Francisco. Det var utrolig koselig å være der, og dit skal jeg igjen. Men nå er jeg hjemme, og da betyr det at jeg skal avslutte vloggen. Jeg håper du likte den. Hvis du gjorde det, gi en feit like. Abonner oss ny, og så ses vi veldig snart med en ny video. Now,